Velkommen til denne kundepresentasjonen. I dag så skal jeg, Hugo og Andrea fortelle dere litt mer om produktene våre i Zincino. Og jeg heter Rebecca Linja. Jeg tenkte jeg skulle fortelle kort om mitt møte med Zincino. Fordi jeg gjennom skolen jeg går på nå, studerer for å bli kostholdsveileder, lærer veldig mye om mat og helse. Og gjennom pensum jeg leser, så ble jeg veldig nysgjerrig på dette her med omega-3, og kom i kontakt med en veldig hyggelig partner i Zincino. Det som engasjerer meg veldig når det kommer til mat og helse i dag, det er den skumle utviklingen som vi ser i matproduksjonen og i matindustrien. Og maten er ikke lenger det den en gang var tidligere. Dette brenner jeg veldig for å formidle, og ønsker å være med på å heve bevisstheten rundt maten vi spiser, slik at det blir enklere for oss å forebygge disse livsstilssykdommene og styrke immunforsvaret vårt. Jeg vil også trekke frem det eksempelet med melk, som tidligere kom levert til oss på melkespann på dørene. Og i dag så går jo melkeproduksjonen gjennom flere ledd til meierier og pakking og produksjon, og det skal også gjennom en pasteuriseringsprosess der mye av næringsinnholdet går tapt. Og dette ser vi jo også i veldig mye annen mat som blir bearbeidet, og dette som skal gjøre det så lett og enkelt for oss å få tak i mat, eller enkle kjappe løsninger i den tidsklemma som vi lever i. Og det er en av grunnene til at jeg har valgt å bli med i Zincino, fordi her får vi en mulighet til å kickstarte et sunnere kosttilskudd med alle næringsstoffene som vi trenger. Så var jeg så heldig her om dagen å ha både Hugo og Andrea på besøk hos meg, og vi satt og snakket i mange timer, for vi har så mye spennende informasjon å dele med hverandre. Så nå gir jeg ordet videre til Andrea, som kan fortelle litt om seg. Hei, hei. Jeg er Andrea. Jeg går også på Tunsmed. Da tar jeg ernæringsterapi. Det vil jo også si at jeg også er genuint interessert i kost og helse. Jeg kommer da til å lære mer om hva som skjer inni kroppen, den gamle medisinen, Hippokrates. Og det var der jeg på en måte ble veldig interessert i Zincino. Og her kan Zincino være med å bidra til en helhetlig og god helse. Viktigheten å faktisk være i balanse, det var ikke jeg klar over før jeg kom til denne businessen her, og kosttilskuddet. Da jeg har gjort så mye riktig, har jeg tenkt, men det hjelper jo absolutt ingenting når ikke kroppen er mottagelig for å ta imot. Så da tenker jeg at Hugo, som har jobbet med dette i 10 år, skal få ta over ordet. Veldig kunnskapsrik mann. Vær så god, Hugo. Tusen takk til dere begge to, og takk for deg som har kommet med her og skal være med og se på denne lille kundepresentasjonen. Jeg håper du kan se skjermen min som jeg deler her nå. Og det er jo slik da at vi ønsker å føle oss vel, vi vil være i god form og vi ønsker å ha en god helse. Men likevel så er det en veldig stor økning av helserelaterte problemer. Og det er på tide å spørre seg hvorfor. Og går vi langt tilbake i historien, så sa Hippokrates, som Andrea nevnte her også, han sa, la maten være din medisin, og la medisinen være din mat. Og det sa han for 2400 år siden, og det er dessverre en lære som har gått litt i glemmeboken, og dessverre er det også slik at når du går til legen fordi du føler deg dårlig, ja, så kan han eller hun veldig lite om kosthold og ernæring, fordi de lærer veldig lite av det på sin 7-års utdannelse på veien mot allmennpraktiserende lege. Historisk så er det jo slik at vi alltid har pleid å spise mat fra naturen. Full av vitaminer, mineraler, plantenæringsstoffer, altså fyto- og mikronæringsstoffer, beta-glukaner, fiber, sunt fett og en god balanse mellom omega-6 og omega-3.
Men i dag så maten vår produsert av mennesker. Det bearbeidet mat med lavere ernæringsinnhold, høyt sukkerinnhold, mange tomme kalorier, lavt fiberinnhold, mindre sunt fett og en stor ubalanse i forholdet mellom disse livsnødvendige fettsyrene, nemlig omega-6 og omega-3. Og ser vi på den historiske utviklingen, så vårt DNA, det programmert og skapt for at vi skal ha en balanse på 1:1. Og vitenskapen anbefaler at vi burde ligge på 3:1 eller lavere. Og fram til 60-tallet, jeg født i 1963, så jeg kjenner jo godt til dette og hvordan kostholdet var den gangen. Men da kom vendepunktet. Da begynte husmødrene, som da var den gangen Norges største yrkesgruppe, husmoryrke, de begynte å jobbe, mer og mer ferdigmat kom inn i kosten vår, mer og mer industrielt bearbeidet og fremstilt mat. Og i dag så har vi i EU et gjennomsnitt på 15:1, og vi ser at dette gjennomsnittet negativt øker hvert eneste 10 år. Så kanskje vi kommer opp mot 25:1, som gjennomsnittet i USA. Og når vi ser på maten vi spiser, så kopierer jo vi amerikanerne så godt vi kan, holdt jeg på å si, med de konsekvensene som det har. Det gjør jo at vi i dag har en stor ubalanse i forholdet mellom omega-6 til omega-3, og vi mangler altså helt sentrale næringsstoffer med de konsekvensene det har. For hjernen vår, hårkvalitet, negler, hjertet vårt, hudelastisitet, organene våre trives ikke godt med sånne problemstillinger, og det samme gjelder med smerter i ledd og muskler. Og når vi titter på dette bildet her nå, så skal vi se hvordan det dette påvirker cellene våre. Og de alle bygget opp av 100 billioner celler, og de der for 2 kjempeviktige funksjoner. Det ene å fornye seg, og det andre å produsere eller skape energi. Og har vi en dårlig fettsyrebalanse, med andre ord har vi for lite omega-3, ja, så blir disse cellemembranene, de blir harde og stive, og det gjør at bare deler av næringen fra maten eller kosttilskuddene vi spiser kommer inn i cellen, bare deler av avfallsproduktene kommer ut, cellene orker ikke å produsere så mye energi, mikrosirkulasjon fungerer dårligere, og derigjennom også inflammasjonsbekjempningen. Men hvis vi har bra nivåer med omega-3, fin balanse mellom disse 2 fettsyrene, omega-6 og omega-3, ja, da får vi myke, fleksible cellemembraner som gjør at næringen fra maten vi spiser kommer inn i cellen, avfallsproduktene kommer ut, cellen kan produsere energi, mikrosirkulasjon fungerer bra, og derigjennom også inflammasjonsbekjempningen. Og hvis vi titter på vår kropp da, som dette fine huset vi bor i, så kan vi si at dette her fundamentet. Hvis dette ikke fungerer, så kan vi gjøre hva vi vil med å tilsette både å spise økologisk mat og masse flotte kosttilskudd og vitaminer og mineraler. Men hvis ikke næringsopptaket i cellene fungerer, så kan vi like gjerne skylle dette ned i den der hvite trona fra Gustav Sperre som vi sitter på når vi går på toalettet. Hva konsekvensene av det kostholdet vi har i dag? Jo, det allerede sagt, og det at det driver en stor ubalanse mellom omega-6 og omega-3. Vi har altså for lave nivåer, og det fordi at inntaket av fet fisk fra 1950-60-tallet og til i dag har gått helt i kjelleren. De fleste unge mennesker i dag, de liker ikke sild og ansjos og sardiner, brisling eller makrell for den sakens skyld, og det gjør at vi da titter på forholdstallene hvor barna sannsynligvis ligger, så de veldig nære det amerikanske gjennomsnittet, nemlig 25 ganger så mye omega-6 som omega-3. Hvis du har et vanlig norsk kosthold, ligger kanskje på 15:1, men der vi ønsker å være på 3:1 eller lavere. Vi mangler polyfenoler, altså antioksidanter fra planteriket i kosten vår, og vi mangler også å ha for lave nivåer av vitamin D3. Og alle disse bitene jo utrolig viktige for å bygge et velfungerende immunforsvar. Vi har en test, og denne testen en virkelig unik greie. Jeg bruker å si at vi kan bokstavelig talt finne ut av hvilken farge det på oljelampene dine. Og i dag så har vi utført over 550 000 balance-tester over hele verden.
tyngden av det ligger i Nord-Europa, og vi øker og ekspanderer for hver dag som går. Men dette er verdens største i antall noensinne gjennomført, og det er vi veldig stolte av. Og testene analyseres ved et stort uavhengig laboratorie som ligger i Forskningsparken i Oslo, som heter Vitas AS, som er et GMP-sertifisert laboratorie. Alle testene er anonyme, så eneste måten vi finner ditt resultat på, det er en av den lille strekkoden du så på det lille kortet på bildet tidligere. Og basert på denne testen, hvor vi måler altså 11 fettsyrer i blodet, som står for 98% av alle fettsyrene i blodet vårt, så kan vi lese ut veldig mange spennende indikatorer. Og disse indikatorene, det er balansen. Vi kan se på beskyttelsesverdien din. Vi ser på summen av omega-3 i blodet ditt, altså det som vi kaller omega-3-indeks. Vi ser på din mentale styrke, vi ser på bevegeligheten i cellemembranen din, og så ser vi på nivået av arakinonsyre. Og nå skal jeg skru av delingen litt her, og så får vi Rebecca og Andrea tilbake på skjermen her. Og Rebecca, hvordan så din første test ut? Min første test, da fikk jeg resultat 12,16 mot, var det 1? 12,6 til 1, ja, stemmer. 12,6 til 1 stemmer, ja. Så det vil jo si at jeg havner på den røde kategorien, hvor jeg er ubeskyttet og har for lite omega-3-nivåer i forhold til omega-6 i kroppen min. Ja. Du har akkurat gått igjennom et svangerskap også, Rebecca? Ja, og under svangerskapet så ble jeg jo anbefalt å ta omega-3 fra helsesøster, og det startet jeg jo med etter hvert. Så jeg har jo da også gått på omega-3 etter svangerskapet, når jeg ammet. Og allikevel så hadde jeg veldig dårlig resultat. Men det skal sies at ikke jeg var så flink til å følge opp dette hver dag. Men den har jo ikke gitt de ønskede resultatene, det kan vi jo med sikkerhet fastslå. Andrea, hvordan så ditt testresultat ut? Ditt første testresultat? Nei, mitt første testresultat, det er jo enda høyere enn Rebecca sitt. Det er 14,6 til 1. Det er ganske overrasket. Jeg har ikke tatt noe omega-tilskudd, men jeg har trodd at jeg har fått det via kosten min. Jeg spiser jo vegetar og har tatt lidfrø, men det er jo mest omega-6, så jeg har jo ikke hatt peiling. Man kan si det, André, bare veldig kjapt der før vi går videre tilbake til presentasjonen, at når man spiser mye vegetarmat, så får man også i seg mye omega-6-fetter, og det skal vi jo ha. Vi skal være balansert, så vi skal ha begge delene, men man får i seg en landbasert omega-3-fettsyre som heter alfa-linolensyre, ALA, som du kan få fra linfrø og nøtter, noen bærtyper og så videre. Men våre kropper klarer i veldig, veldig dårlig grad å omdanne de til disse viktige omega-3-fettsyrene som vi kaller EPA og DOA. Men det kan dere fortelle mer om senere. Så da tar jeg og deler skjermen din, og så fortsetter vi vår presentasjon her. Fordi at disse indikatorene, dine testresultater, kan du hente ut på sinsinotest.com. Og det er utrolig spennende å lese om hva er det som påvirker ubalansen eller balansen. Hva skal vi gjøre for å komme i balanse? Og så kan man da følge fremgangen din på en app på telefon, eller på PC, eller tablet, eller hva du ønsker, og logge på for å se dine resultater. Våre resultater viser en verden i ubalanse. Så langt så ser vi at 95% i Europa er i ubalanse, 98% i Australia, 99% i USA. Og det gir et globalt gjennomsnitt på 97%. Og ser vi på funnene i detalj, så ser vi at kun 5% i Europa har gjennom sitt vanlige kosthold en naturlig balanse på 3:1 i gjennomsnitt. Den gule gruppen der, det er den jeg personlig tilhørte når jeg tok min test, den første, på 20%. Det er de som tar en eller annen form for omega-3-tilskudd, men vi ser at de kommer ikke ordentlig ned i nivå i balanse. Gjennomsnittet der ligger på 7:1, og så har vi da 75% som ikke tar noen tilskudd, som ligger på et gjennomsnitt på 15 ganger så mye omega-6 som omega-3. Og titter vi videre her, så kan vi jo da spørre oss liksom, hva skal vi gjøre for å løse dette problemet? Og det Sinsino gjorde,
det var å sette sammen et vitenskapelig råd med noen av verdens mest fremstående representanter innen området velvære og ernæring, som utviklet vårt system for testbasert ernæring. Nå er det slutt på å gjette, dette er ikke noe gjettebasert, dette er testbasert. Og Dr. Paul Clayton, som du ser oppe i høyre hjørne der, han har forsket på dette med kosthold og ernæring, hvordan hjernen har det og hvordan vi oppfører oss i over 45 år. Han er såkalt fellow at University of Oxford i England. Han er kostholdsrådgiver for britiske helsemyndigheter, og han vet virkelig hva han snakker om og har studert dette i hele sitt liv. Ole Eide er grunnleggeren av Bioactive Foods AS, selskapet som utviklet Balance-konseptet i samarbeid både med Dr. Paul Clayton og Dr. Angela Maria Risso, som dere ser under der, som er professor i lipid og biokjemi ved Universitetet i Milano i Italia, og hun var en av senior medspillerne på å få fram også fettsyretesten, vår balance-test. Og så har vi Dr. Abraham, som har kommet inn som et nytt tilskudd i vårt vitenskapelige råd med over 40 års erfaring innen helse og ernæring. Og det vi kan hjelpe deg med, basert på vår kunnskap og de produktene vi har, det er å få deg tilbake i balanse 3-1 eller bedre i løpet av 120 dager. Og hva betyr det? Jo, det har veldig mange helsemessige fordeler, og vi skal gå gjennom dem litt mer i dypet her. Hvorfor kommer vi i balanse? Jo, det er med vårt unike testbaserte formel med vår Balance Oil Plus, som du ser på bildet her. For det er nemlig slik at når man skal bruke fiskeoljer eller algeolje som kosttilskudd for å tilføre omega-3, så er det et myndighetskrav over hele verden at disse fettsyrene, altså fiskeoljen eller algeoljen, skal være renset for alle tungmetaller, dioksiner, toksiner, bly, kvikksølv og så videre. Og når man gjør den renseprosessen, ja, så tar man også bort fiskens naturlige beskyttelse mot å harskne. Det er jo ikke sånn at silda harskner når den svømmer rundt i Nordsjøen, men i det øyeblikket du tar oljen ut av silda, ja, så er det en utrolig ustabil fettsyre. Og det vi gjør er at vi beskytter denne fiskeoljen fra harskning i flaska så vel som i våre kropper med en extra virgin olivenolje. En olivenolje som er presset fra oliven som er plukket rett før de er modne, for det er innholdet av polyfenoler, antioksidanter på sitt aller høyeste. Og polyfenolene i oliven heter noe så fint som hydroxytyrosol, og de er altså 17 ganger kraftigere enn for eksempel C-vitamin, som vi kjenner som den kraftfulleste av alle vitaminene innenfor det å være en antioksidant. Og når vi da tar disse extra virgin olivenoljen, blander med fiskeoljen eller algeoljen allerede ved rensetidspunktet før det kommer i kontakt med oksygen, ja, så vil denne olivenoljen beskytte fiskeoljen fra harskning, og så tilsetter vi litt ekstra vitamin D3, vi tilsetter litt ekstra vitamin E, og så kommer det tredje parameter som gjør at det gir kraftfulle synergistiske effekter for vår helse, nemlig at vi doserer etter vekt. Vi sier ikke 1-2 kapsler fra 5 år og oppover, nei, vi sier 0,15 milliliter per kilo kroppsvekt. Og det gir jo mening, for det er klart at en liten jente på 5 år som veier 18 kilo, behøver ikke like mye som meg som veier 88 og er 57 år. Så dette harskner ikke, ingen oksidering, alt er 100% naturlig, og Balance Oil som du ser på bildet her nå, den kan du få i 4 ulike smaker. Sitron, vanilje, appelsin, mint, sitron eller grapefruit, lime og sitron. Vi har også, som jeg nevnte, en vegansk, og vi har også en vannløselig som heter Aqua X. Akkurat samme egenskapene, men det fine med denne er at den kan løses opp i vann eller i juice eller andre væsker. Veldig bra for barn som ikke liker oljekonsistensen, eller for voksne som har problemer med nedbrytning av fett. Med andre ord kanskje problemer med gale-leverfunksjoner. Og så har vi vår veganske her på bildet også, og det unike med den er at den gjør det samme som de 2 produktene vi så på tidligere. Men her kommer omega-3-ene fra en alge som ligger nederst i næringskjeden i havet, det som er opprinnelsen til det som også kommer inn i fisken og annen havsjømat. Og den algen den heter noe så fint som Schizocytrum sp, og det er den som bidrar til at vi også kan hjelpe veganere å komme i balanse. Og tro meg, jeg har testet mange veganere, og de har ikke bra verdier. Noe som igjen understreker det som vi sa når vi snakket sammen, Andrea og Rebecca og jeg, nemlig at vi klarer fryktelig dårlig å omdanne
disse alfa-linolensyrene til EPA og DHA. Derfor må vi tilføre det gjennom kosten. Vi har også produkter i kapselform. Essent her, samme flotte kvaliteten som de flytende oljene. Og her tar vi 1 kapsel per 30 kilo kroppsvekt. Og dere ser på alle bildene her en del kvalitetsbevis og sertifikater som vi har, og vi kan summere det også på dette bildet med produkter som laget av ypperste kvalitet og med omsorg. Alt helt naturlig, ingenting genmanipulert på noen måter, og så ser dere da Friend of the Sea for eksempel, Informed Choice, som betyr at det ikke noen ingredienser i våre produkter i konflikt med dopingreglementet. Vitenskapelig påvist å holde seg frisk og kraftfull. Denne studien her gjort ved Sintef i Trondheim i august i 2010, og der har de sett på oljestabilitetsindeksen. Og der kan man se her hvor godt beskyttet Balance Oil på grunn av polyfenolene fra oliven. Stabiliteten holder seg i 35 timer når man kommer opp i en temperatur, mens torskleverolje, konsentrert omega-3 og krillolje ser dere mye mer ustabile, og det gjør at de ikke stabile lenge nok til at det tatt opp i kroppen og kommer ut og jobber i cellemembranene våre før det risiko for harsning. Resultatet, ja det vi utrolig stolte av, nemlig at 95% av de som tar våre produkter kommer til en balanse på nær 3-1 eller bedre i løpet av 120 dager. Og det skal bli veldig spennende å se for Rebecca og Andrea hvordan deres testresultat blir når de har brukt produktene i 4 måneder fremover. Og grunnen til at det 120 dager, det fordi at det den tiden det tar å bytte ut alle de røde blodcellene, alle de røde blodcellene, og det der vi måler med en liten droppe blod i fingeren. Fordeler for alle i alle aldre. Jeg bruker å si fra før graviditet, og dette like viktig for mannen som for kvinnen, og så gjennom svangerskapet og i tidlig barneår og oppvekst, og helt til vi både går av med pensjon og til vi forlater denne overflaten, så det utrolig viktig å tilføre disse livsnødvendige fettsyrene. Og ser vi på disse 18 helsepåstandene her som godkjente av EFSA. EFSA det står for European Food Safety Authorities. Det det vi kaller mattilsynets moder. Altså de som bestemmer hvilke helsepåstander man får lov å gjøre basert på ingredienser i kosttilskudd. Og her ser vi normal hjernefunksjon. Ja, det må jo være bra. Det å kunne konsentrere seg, oppfatte rett ting, korttidsminne, langtidsminne, ikke gå rundt med alvorlige problemer med hodepine og så videre. Hjertefunksjon, hjertet vårt og den viktigste smøringsmekanismen for hjerte og arterier, det den omega-3-fettsyra som heter EPA. Immunfunksjon, synet vårt, netthinnene våre bygget opp av fettsyrer, omega-3-fettsyrer. Tennene våre har det veldig bra når vi i balanse. Og så de 3 punktene på nederste linje som brenner veldig for, nemlig for mor og barn før, under og etter svangerskap. Benstrukturen vår, det å bekjempe at cellene våre ruster, altså oksidativt stress, frie radikaler har du kanskje hørt om, normalisering av blodtrykk, hjerterytme, celledeling, triglyceridnivåer, beskytte cellene mot oksidativt stress, opptak av kalsium og fosfor, normale blodkalsiumnivåer, redusere kolesterolet. Så det jo ingenting her som ikke viktig, og jeg bruker å si at det å ta Balance Oil, det noe av den billigste livsforsikringen du kan ha. Her ser vi en del ambassadører for våre produkter. Alle disse toppidrettsutøverne benytter seg daglig av Balance Oil og vet hvor viktig det for både å holde kroppen i form, for å forebygge risikoen for skader, og samtidig hvis uhellet skulle skje, rask restitusjon etter skader og det å få ned sykefraværet. Det å oppnå en god balanse mellom omega-6 og omega-3 første skritt mot å føle seg i god form, og når man har gjort det, så kan vi begynne å titte på de andre flotte produktene vi har i Sensino. Og det første vi skal se på, det å få orden på tarmen vår. Synbiotic Plus en kostfiberblanding, 5 veldig flotte fiber som god mat til de gode bakteriene i tarmen vår, gir en god tarmhelse og sunne tarmfunksjoner.
Og når vi har fått orden på tarmen, så skal vi begynne å bygge et sterkt immunforsvar, og det gjør vi med det jeg kaller Rolls-Royce av kosttilskudd, nemlig Extend Plus, som inneholder alle vitaminer, alle mineraler, noe som heter beta-glukan 1,3,1,6, som en bakgjærsopp som utrolig kraftfull for å bygge et sterkt immunforsvar, og det bygger vi som kjent i tarmen. Og så har vi 7 veldig kraftfulle polyfenoler, antioksidanter, som vi tidligere har sagt at vi får i oss alt for lite av, fordi vi spiser for lite frukt og grønt, og de inneholder ikke lenger det de gjorde før i tiden. Så vi får mer energi, vi forbedrer våre ben og leddfunksjoner, og vi bidrar til et normalt immunsystem. Og så har vi Protect Plus, som et kosttilskudd med kun beta-glukaner, 1,3,1,6, som en unik blanding, som gir virkelig en god støtte for å styrke immunforsvaret, og som neste generasjons ernæring. Det finnes masse studier på hvor bra dette her blant annet gjort av det amerikanske forsvaret, som har sett på hvordan soldatene utsatt for smitte, og her det fantastiske muligheter. Viva Plus, nootropisk kosttilskudd. Nootropisk betyr fra gresk for hjernen å føle seg bedre. Og det handler om at vi har et helt naturlig kosttilskudd her, som bygget på safran, eller afron som det heter, kommer fra Spania. Det altså blomsten i krokus, verdens dyreste krydder, og har over tusener av år vist seg å være utrolig flott for å få opp humøret, bli rolig og sove godt om natten, som et spa for sinnet. Og så har vi vår helseprotokoll, som disse 3 trinnene med. Nummer 1, kom i balanse. Nummer 2, gjenopprett en bra mikrobiota, altså en bra bakterieflora i tarmen vår. Og nummer 3, styrk immunsystemet vårt. Og vil man også legge til et 4. trinn her, så legger vi til Viva Plus, så har man en riktig helseprotokoll premium, eller Health Protocol Premium, som det står. Vi har også nylig lansert en helt revolusjonær extra virgin olivenolje. En vanlig olivenolje som du kanskje bruker hjemme og har på kjøkkenet ditt og kjøper i butikken, den har et polyfenol, altså antioksidantinnhold, på mellom 75 og 150. Denne her har over 30 ganger høyere. Vi snakker om mellom 2500 og 3000 parts per million. Det altså et helt utrolig nivå som har fremkommet på grunn av en helt unik produksjonsprosess. I kaldpressningen av denne så tilsetter man ikke vann, og det gjør at man har klart å få fram en olivenolje som helt fri for vann, og dermed med fantastiske høye nivåer. Og den kommer bare en gang i året, så her det begrenset opplag med først til mølla. Og så siste vi skal snakke om etter hvert vektkontroll, nemlig det å kunne ta en lean shake for å gå ned i vekt og samtidig bibeholde eller øke muskelmassen. Og så har vi ulike mellommåltider med energy bar som fantastisk, synes jeg, som søtet med dadler, frø og nøtter, fantastisk mellommåltid for deg eller for barna dine, eller en protein bar med cheesecake-smak eller med sjokoladesmak. Og så startet vi, når vi har fått opp orden på innsiden, så skal vi jobbe på utsiden, og det gjør vi med Skin Serum, som jobber med immunforsvaret ditt faktisk, for å fukte og glatte huden. Fantastisk flotte ingredienser, men det kan Rebecca og Andrea fortelle deg mer om. Forbedrer hudens elastisitet og styrke, og studier vi har gjort for kunder som har gått på både Balance Oil og Extend, lagt til serum, ja, de har fått en økning i hudelastisitet på 36%, og det helt utrolig flotte resultater, som med på å redusere tynne linjer og rynker. Og her startet det hele. Cincino startet tilbake i 2005 med hjemmekaféløsninger. Førsteklasses kaffe, det kan du få lov også å ha hjemme. Det får vi fra et belgisk-fransk kaffehus som heter Rambolts Malongo. Hvis du noensinne har vært i Nice eller i Frankrike, så vil du se at alle, både 1- og 2- og 3-stjerners restauranter med Michelin-stjerner, de bruker kaffe som jeg drikker hjemme. Perfekt espresso på 1, 2, 3, raffinert smak, miljøsertifisert, økologisk perfekt, ikke noe aluminiumskapsel eller sånne ting, rene pods som alt kan resirkuleres. Så med det så takker jeg for at du lyttet til dette. Vår misjon å inspirere til en forandring i livet for våre kunder gjennom å bidra til
løsninger som gjør at vi kompenserer med alle de essensielle næringsstoffene som vi ikke får gjennom maten vår. Tusen takk til deg, Hugo, for en kjempefin presentasjon og gjennomgang av disse veldig fine produktene. Jeg vil bare trekke frem det at produktene laget av naturlige ingredienser, og det noe som betyr veldig mye for meg. Som dere sikkert nå skjønner, så dette produkter du har lyst til å investere i for å få en bedre helse og styrke immunforsvaret ditt. Og det altså en billig livsforsikring og veien til en bedre helse. Det kan jeg selvfølgelig fortelle deg mer om, jeg og Andrea. Ja. Har du lyst til å si noe på slutten, Andrea? Ja, jeg kan jo bare tilføye at dette så spennende, og på en måte forstå viktigheten å ta virkelig vare på helsa si, og så klart det å være i balanse, hvor viktig det Tusen takk for at dere var med her og se i dag. Nå har dere kanskje skjønt viktigheten av å komme i balanse. Jeg en av de som har prøvd masse kosttilskudd, men nå skjønner jeg hvorfor jeg fortsatt ikke helt i balanse, det jeg burde være. Så dette blir veldig gøy. Jeg gleder meg veldig til å snakke videre med deg om dette her.